3, 2, 1 Velkommen til Nordpodden Daniel Skivnes Nei, Marius Skivnes var Daniel du ikke brukte Marius Daniel Skivnes Yes Hvordan føles det? Nei, hva I helvete jeg har gitt meg ut på Ja, hva altså, Som folk hører nå med en gang så det en bergenser så, mm. ja. Så det det store spørsmålet Hva I helvete det jeg har råttet rødt I? Ja Vi har jo vant til denne mikken her For den litt sånn Jeg tror du ser ganske grei ut der, ja Der. Ja. Vi har jo pratet altså, tror vi begynte å prate om et års tid siden nå, vår annen siden Du har jo en litt sånn spennstig historie å, ja. Å fortelle ja. Ups and downs det de kaller det ja, ja. Opp og ned Opp og ned, opp og ned. Ja. Jeg vet ikke storyen din altså, greia nå, nå du driver utdannet blir sånn glupinga nå, gjør du ikke det? Ingeniør Ingeniør, ja Ja, ja. Gjør det Og så kan du fly rundt og plage gutta på gulvet mm. Gleder du deg til det? Nei, ikke nødvendigvis det Men gleder meg til å Komme litt videre egentlig Det vel det det går I Ja Så få kunnskap Det jo det egentlig hele livet handler om Å komme seg litt videre Ja, for det Ja, jeg har merket at blir du stående på samme sted hele tiden, så tror jeg det kan bli kjedelig. Mm. Da kan ting gå skjeis. Ja, for det har du gjort det et par ganger før. Mm. Gått litt og dundas. Ja. Jeg vet ikke, jeg lurer på, skal vi bare begynne liksom, gå litt tilbake? Det kan vi gjøre. Barndommen holdt jeg på seg, eller hvordan, fortell litt om livet ditt. Hvor startet dette her? Nei, dette startet I Bergen. Gjorde det. Så jeg hadde jo egentlig, altså I motsetning til mange andre rusavhengige og narkomane, så hadde vel jeg, altså jeg jo oppvokst I en helt normal familie. Ikke fattig, ikke rik, helt, ja, helt plain liksom. At det oppegående foreldre, eller min mor og min stefar, Ja, spilte fotball, håndball, ja, spilte på den idretten som ja, var populær da. Ja. Så, men det var fotball og håndball gikk mest I egentlig. Det var det som var, var liksom, det var der jeg var god da. Ja. Så, var, ja. Så ja, jeg var flink I begge deler. Funket greit på skolen nå, eller? Nei, det gjorde jo ikke det. Ja, skolen var vel det som var problemet. Så det var litt, ja. Det rart med at der, hvis ting går litt krøkkete på skolen, så, så ja. Det ganske, jeg vet ikke hva tallet men det ganske sånn gjennomsnittlig sjans for at ting går på tverken litt senere. Det sant, det sant. Så for min del så var det at jeg hadde en vanvittig uro I kroppen hele tiden, sant? Det, jeg jo, nå har jeg fått diagnosen ADHD, men den gangen så hadde jeg ikke ADHD, eller... Da var ikke jeg diagnostisert med det. Nei. Så da, jeg ble jo bare stempelet som bråkmaker. Sant? Men når du sier urolig, ADHD, ja. Hvordan det en måte å forklare dette på for hvordan du ikke har det? Ja, altså ADHD, det står jo for Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Ja. ADHD, det mange, det... Mange gutter som får det Veldig mange, jenter også ja. Mens veldig mange jenter som får ADD Og det Attention Deficit Disorder Det akkurat det samme Bare at det uten den hyperaktiviteten Ok, og ja. Da går det på konsentrasjon Det går på konsentrasjon Men de klarer å sitte rolig og være ukonsentrert Ja, altså de mer sånn De har ikke den uroen Men de på en måte Veldig sånn genert Og sliter med konsentrasjon Og ja Ja Men de har ikke den hyperaktiviteten som ja, de med ADHD har. Da. Mm. Så, men ja, nå ikke jeg noen ekspert på dette feltet her. Så da har jeg det selv, så du må jo kunne noen det. Så jeg kan jo litt om det, men ja. Men så, urolighet, altså hvordan opplever du det? Altså, hva? Nei, det 20 TV-kanaler som står på I hodet, og skulle prøve å følge med på alle samtidig. Det sånn det oppleves. Ja. Så hvis læreren preker med et eller annet på tavla? Som tørt og kjedelig. Så får du med deg hva naboeleven driver med, ja, da, hva han som klipper plen på utsida. Yes. Så alt kommer inn? Alt dette kommer inn. Du klarer ikke helt å stenge ute. Du har ikke det filteret som ja, de med ikke ADHD har. Da.
Så kan vi si sånn på en måte at, at informasjonen inn til hodet blir som en kjempestor trakt. Du tar inn alt, og dem som ikke har det, blir som egentlig snur trakta. Ja. At de kan fokusere på en ting, og så, ja. Så du, du får inn alt som skjer rundt? Ja, så du får inn alt. Også, men på en måte, det, det er problemet, sant? Når du har den ene tingen som, står, som du skal konsentrere deg om, ja. Så klarer ikke du å konsentrere deg om bare den tingen. Fordi at det kommer inn, sånn så nå på telefonen, ja. Sant? Nå plinget det inn, nå plinger det inn snapp og meldinger her. Ja. Og da, da blir du med en gang, du begynner å fokusere på, litt på det også, ja. Sant? Og så sånn er det, og da klarer ikke du å fokusere på den ene tingen som du skal fokusere på. Nei. Så, men det er det som er så fascinerende med noen som lærer seg å leve med den ADHD-en, uten medisiner. De lærer seg å gå på en måte, ok, ja, du har den der, den uroligheten, og det du har ikke det der filteret som veldig mange andre har. Ja. Men likevel så klarer du på en måte å bruke det til, ja, bruke det smart da. Men det handler om at de på en måte må minne mer ting rundt seg når de skal fokusere, altså nesten så skal du lese en bok, så bør det helst ikke være et maleri på veggen omtrent. Altså, ja, og, altså, ja, litt sånn egentlig. Skjerme seg litt fra, ja. Fra støy. Ja, hvis du, har, hvis du er et familiebesøk, så kanskje du sitter deg i et hjørne og så begynner å lese bok. Det går ikke, det har ikke sjans. Nei. Har ikke sjans. Men nå har ikke jeg lest en bok i hele mitt liv heller. Så, har du ikke? Nei, har ikke lest en eneste bok. Bruker du lydbøker? Ja. Ja. Så det, det har jo på en måte vært utfordringen nå når jeg skal begynne på, eller ta en høyere utdanning. Det er jo med hensyn til lese bok. Ja. Så, men det som har vært det fine er jo det at jeg har funnet ut at alle lærebøker kan du få som lydbøker. Ja. Så, og på grunn av ADHD-en min, så har jeg krav på å få dette gratis. Ja. Så da gikk jeg til og søkte. Ja. Så fikk jeg det gratis. Så. Det er ganske sprøtt, for det, det, jeg er jo en dyslektiker, så jeg har jo ikke drevet lest fryktelig mye opp igjennom. Men i det jeg oppdaget lydbøker, spesielt i det lydbøkene gikk fra kassetter, og så hadde vi CD-er, og så kom nå på en måte at jeg kan ha på Storytel, eller YouTube, så det ligger type podder om temaer og sånne ting, så åpnet det opp en hel verden for meg. Altså, alt den informasjonen som er i bøker, og plutselig ble det tilgjengelig for meg da, på, ja. En, på en måte. For hvis jeg hører de bøkene, så, så får jeg med meg, og synes det er veldig, veldig både underholdende og lærerikt. Ja. Men hvis jeg må lese det, så har jeg gått glipp av det. Så første stadie av livet mitt, da, så, så fikk jeg liksom ikke den informasjonen, og så, så kom jeg til det punktet der, nå, nå har jeg det liksom på telefonen min. Ja. Jeg kan liksom lese så mye bøker jeg vil, eller høre da. Ja, ja. Jævlig digg. Nei, det er... Det, det er men å høre lydbok er jo helt konge. Det er jo... Det er fint. Hvordan funker det i forhold til ADHD? Nå klarer du å koble ut litt. Ja, ja, ja. Men altså, det er litt, du må, du, det må være interessant. Mm. Og det, det er jo sånn som de sier med folk med ADHD da. Før, fra før i gammelt av, hadde du ADHD da, så var det sett på som en sykdom. Det var jo en skam. Mm. Det var problembarn. Altså det var udugelig. Ja, ja. Det, ja, ja. Sorte fåret, sant? Men den dag i dag så er jo på en måte, for det er de med ADHD, det som er, de litt sånn, kan være litt dum på det dagligdags, det som vanlig, det som på en måte du bør kunne da, mm. og det som er på en måte, ja, rutiner og sånn, men så blir de et geni på det som interesserer de. Mm. Og det er, sånn har jo det vært nå, det er jo, dette har jo vært forsket på alt det, så da blir jo på en måte, det var i hvert fall, de med ADHD blir ofte veldig attraktive på arbeidsmarkedet. Nå. Det gjør de. Tenk på det. Så, er det noen sånne myter rundt ADHD som du føler at vi bør debunke, eller at det er, altså jeg skjønner jo en av de mytene her, på en måte er jo det du prater på nå, at du er det sorte svåret, og at du er egentlig stemplet. Mm. Men er det ting du føler rundt ADHD som folk har en oppfatning av, som ikke er riktig? Ja, altså når du tenker ADHD, så tenker du psykopat. Ja. Det tror jeg nok de fleste, hvis det er en som kommer og sier jeg har ADHD og sånn, har diagnosen ADHD, så tror jeg nok de fleste ligger på ja, kriminell faen, type. Kriminell galning eller ja, et eller annet. Da, ja. Sant? Så, men ja,
det får de bare synes. Jeg i hvert fall, jeg ser på det som en gave, jeg. Ja. Det er, jeg vil heller være litt urolig og, ja, være litt sånn enn å på en måte, ja. Dette er jo en sånn der super hot potet i dag, altså sånn der type dagens samfunn. Mm. At vi har på en måte glemt det litt, at vi kan velge, altså det å bli et offer da, mm. i veldig, veldig mange tilfeller, mm. så er det et valg du tar å ta på den offerrollen eller offergreia, mm. eller gjøre som du sier nå, jeg tar det som en gave. Mm. For du kan jo liksom si at ok, jeg gir opp, jeg gidder ikke å prøve å studere mer, jeg kommer bare til liksom å loffe rundt, mm. for jeg har ODA og jeg et offer. Mm. Eller om du på en måte knepper av knappen og så sier at ok, dette er en gave, og jeg skal gjøre det beste ut av det. Mm. Der har vi alle noe å lære. Ja, ja, visst, visst. Må du bruke da rett og slett den, ja, den gaven må du rett og slett bruke til å gjøre positiv, altså tjene penger, jobbe, ja. Altså de tingene, sant? For du har det ekstra giret som ikke alle andre har. Ja. Og hvis du da bruker det giret riktig, så kan du nå så langt du bare vil. Da er det jævla viktig også, å først forstå det at det er en gave. Ja, ja, ja. Det er jo den som er liksom, det går gjerne 20 år før du forstår det, sant? Jo, men klart hvis du har vokst opp med at du på en måte har hatt det stempelet da, mm. så det skal jo, hvis samfunnet ser på det på en bestemt måte, at du er på en måte litt forhåndsdømt, mm. så går det gjerne 20 år mm. før du klarer å skjønne at ja, men jeg trenger jo ikke være det folk sier at jeg kan være det jeg har lyst til å være. Mm. Nej, det är sant det. Det är sant det. Där ser du, nu fortalte du ett annat och så började jag att tänka på något helt annat och så då datt det lite ut. Jo, men det är det som är kos med podden för då kan vi bara riva i alla möjliga riktningar och har kunnat se si helt annat. Men tillbaka på skolbänken, det var liksom inte nå du var aktiv. Ja, var idretten, aktiv och funkar inte så gott på skolbänken. Nej. Når det med en gang det kom til lesing og skriving og de tingene der, så da, det var ikke gøy. Nei. Det var ikke gøy, og det var ikke interessant. Så det var egentlig bare drive med tull og tøys og faenskap, egentlig. Så var jo tidlig ute på det som skjedde var jo egentlig det at det var det som var på en måte triggeren egentlig til alt. Det var jo, du vet, når vi går på barneskolen, og så skal du begynne på barneskole til ungdomsskole. Mm. Og så er jo det, da blir jo det, når du søker da, da får du alltid skrive på en lapp da. Eller i hvert fall sånn var det hos oss, fikk du skrive en lapp på de kompisene som du hadde lyst til å komme i klasse med, sant? Ja, ja. Og så gjorde jo vi det, og så kom vi i en kul klasse, altså med de vi gikk i parallellklasse med, og vi var liksom alle på fotballlaget, sant, i samme klasse, og var liksom, så vi ble liksom da 8. klasse, husker jeg, på Gimle, da var vi liksom den fete klassen liksom. Olsenmannen var samlet. Ja, det var gjengen liksom. Ja. Og, men problemet var det at vi fungerte ikke så veldig bra når vi kom til skole. Så det at vi var jo en sånn skikkelig uroklasse, sant? Så det at god jul, sa de til læreren. Ja, ja. Så det då på slutten av 8. klasse så fick vi besked om att lära. Nej, om att den A-klassen som vi var. Ja, vi var A-klassen, ja. De skulle bli splittet. Mm-hmm. Så de skulle fördela i de andra klasserna då. Så vi fick aldrig, det var väl något sån prat på att det var en lärare som skulle slutta eller vad ett lärare sån, men alltså hallo, de kunde bara fått in en ny lärare. Vi skönte ju det att det problem var ju klassen. Da ble det litt hat og frustrasjon rundt deg, vil jeg tro. Ja, det var det. Så, det økte ikke motivasjonen til å prøve å lese? Nei, nei, nei. Men sant, og det var jo liksom det som var litt av problemet der, var jo det at jeg var nok sikkert, jeg har jo alltid vært litt sånn midtpunktet og alt sånn, hvertfall når vi var yngre og det, og var nok sikkert litt pådriver også til, ja, jeg var kanskje litt manipulerende og litt sånn, så det var jeg. Ja. Så det er jo noe som jeg har sett nå i ettertid. Du sant? Tror du ser i etterkant. Ja. Så, det, så da kom jeg, husker jeg, da kom jeg ikke med noen av de venner mine da. Så jeg ble da satt i en klasse for seg selv, ja. På en måte. Så, men det som var det syke da, var det at den klassen som jeg kom i da,
det var jo ikke med disse fotballguttene. Nei. Det var med gjengen oppe på, ja, fra Landås. Det vil si? Nei, Landås er jo liksom det slummen i Bergen, for å si det sånn. Ja, ok, ja. For å si det pent. Ja. Så, men der er det mye kommunale boliger og ja, ja, det er liksom, ja, du skjønner hvor jeg vil. Et belastet område. Et belastet område. Ja. Så da kom jeg på en måte i klasse med disse her da. Og begynte jo mer og mer å gli over i 9. og 10. klasse, sant? Du begynte å skli fra fotballgjengen, og så begynte mer og mer å gli over til den andre gjengen. Ja. Så, hva var den største forskjellen på den fotballgjengen og den gjengen? Nei, den største forskjellen var jo det at de andre spilte fotball, og de andre røykte hasj, sant? Så jeg begynte å røyke hasj på ungdomsskolen? Ja, ja, ja. Det var 9. til 10. klasse. Var det. Jeg vet ikke hvor gammel du er da. Men det er vel, når du, ja, det er vel når du står konfirmant, tror jeg. 14-15 år, rett og slett. Det var den tiden vi begynte, liksom. Da var det hasj? Ja, da var det, nei, første var hasj. Det var det. Men jeg har aldri likt hasjrusen. Nei. Så, hva er du ikke like med hasjrusen? Nei, jeg liker ikke, jeg vet ikke, jeg liker bare ikke rusen. Det er samme som alkoholrus, egentlig. Jeg liker ikke den rusen heller. Nei. Så hasj prøvde jeg en gang. Men, altså, den gangen. Ja. Og så, nå hopper jeg litt. Ja, det var hopp. Men, jeg husker, han ene da, som var i den i nye gjengen da, ja, hvis vi kaller det det. Han fikk, eller moren hans, fikk masse smertestille og forskjellige piller da, av legen. Så hun var jo beryktet i Bergen for å liksom få alle disse medisinene. Ja. Så hadde jo tunge narkomaner på døren hele tiden, sant, for å skulle kjøpe. Mens han, kompisen min, som er død den dag i dag, ja, han stjal jo disse her tablettene av moren, ja, så ga jo til oss, sant? Ja. Så, og dette er jo sterke, altså dette er jo medisiner som de gir til kreftpasienter før de skal dø, liksom. Morfin? Ja, morfin. Buprenorfin og morfin. Ja. Temgesic, hvis du vet hva det er. Nei. Men det er type i morfinverden? Ja, det er, altså temgesic er, du har 0,2 og 0,4 temgesic. Det er, altså buprenorfin, det er det samme, det er det samme som Subutex. Ok, så hvis jeg hadde tatt en sånn tablett, så hadde jeg løg og sikker det? Ja, det var i døgn, kanskje to. Aha, så det funker? Det funker. Ja. Men sant, dette var jo 0,2 og 0,4 tabletter. Og det er jo da, sant, en Subutex, det er 8 milligram. Ja. Mens det er 80 milligram buprenorfin. Subutex, det er det du bruker for å få folk til å slutte med heroin, er det? Yes, ja, det er en heroinerstatning. Ja, så det er heroin, men erstatning? Lagd på en måte så at du skal kunne, at kroppen kan gå på det da. At ja, du kan leve et normalt liv, men allikevel få i deg på en måte, ja. Som sagt, jeg er ikke noe ekspert på dette her, så nå håper jeg ikke noen leger og sånn som arresterer meg på dette. Så jeg skal ikke snakke, så nei, det har ikke noe å si. Altså, vi snakker utifra den erfaringen og den forståelsen vi har for ting. Det er, ja, ja, det er sånn, også, om det er 0,2, det har jo, ja, noe å si. Uansett, så vet jeg i hvert fall at Temgesic er i hvert fall, det er 0,4 ja, milligram, ja, buprenorfin, som er da, ja. Et syntetisk heroin på en måte, da. Ja. Ja. Og dette hadde dere ikke gaflet til deg som 15-16-åringer? Dette drev vi jo sniffet i oss som sniffa? Ja, ja. Skal han ikke ete av tabletter da? Nei, må ta det skikkelig. Nei, det var skikkelig, ja. Neida, uff. Jeg lover å ha galgenhumor. Ja, må det. Må det. Og, men husker du første gangen du gjorde dette der? Yes, det husker jeg veldig godt. Så, hvordan utspilte det seg? Jo, de, husker du jeg fortalte i sted, de 20 TV-kanaler som stod på i hodet mitt, ja, de slo seg av til én. Nei. Jo. Krise. Ja. Og det var umiddelbart? Umiddelbart. Hvordan tok du tabletter til snortet? Hva gjorde du første gangen? Hvordan, fortell meg litt. Nei, da vi snortet vi det. Ja. Hvordan gjorde du dette der? Nei, vi knuser det opp og liner det opp til en strek, og så kjører det i oss. Ja. Ja. Så ikke mye mer hokus pokus enn det egentlig. Så, men det var jo de TV-kanalene som stod på i hodet mitt da, som har stått på hele livet. De slo seg av til en, sant? Ja. Plutselig ble alt bare wow. Fy faen, dette var min greie. Dette. Endelig. Nå endelig
sant? Endelig fikk roen, sant? Så det liksom, jeg husker så godt akkurat den følelsen der. Ja. Og da, dette var vel slutten av 9. klasse. Ja. Det var vel rundt når vi skulle stå, eller da ja. Rundt vi, når vi drev og konfirmerte oss. Så, ja, det var en ganske, så jeg tenkte bare, dette her skal jeg far med fortsette på. Da var det sånn en gang i uka, eller hvordan funket det da? Nei, da var det omtrent hver dag. Før det gikk på skolen, eller under skolen, eller etter skolen, eller så? Nei, altså, det blir jo til at det blir mye skulking, sant? Det blir jo, datt jo mer og mer fra skolen. Og, ja, så, og jeg ble jo, sant, bare stemplet som bråkmaker og urokråke, så var det egentlig bare like greit at jeg holdt meg vekk. Ja, så det var greit nok at jeg ikke møtte opp? Ja, så... Men da fikk du fortsatt stoffet? Ja, ja, ja. For da nappet jeg handen fra mor sin. Selvfølgelig. For det er jo en økonomisk grunn til dette også. Ja, ja, ja. Og det er det som var problemet, sant? For vi kunne jo ikke få det fra hun hele tiden. Så da måtte jo vi ut og... Så endte vi ned i Nygårdsparken da, sant? Nygårdsparken, det er... Det er den gamle parken i Bergen som alle narkomane var. Ja. Det er... Jeg vet ikke om du har sett det. Det blir som Skippergata i Oslo, sant? Det er der, så det er helt, helt... Ja, altså der Nygårdsparken var jo det. Ja, den... Men de harde brukere reagerte på at dere kom da? Nei, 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 nei. De dret i det? De dret i det. Så lenge vi kom med penger, så var ikke det noe stress. Hva kjøpte dere da? Var det fortsatt piller, eller? Ja, da var det piller. Det som var så far... Sant, med de her termogesikene, sant, det er bare... Ja, ja, ok, det er bare 0,2-0,4 milligram buprenorfin. Men sant... Så ville du ha noe tilsvarende, sant? Og da tilsvarende var jo da Subutex. Så det endte jo det at sant, du er i en alder av 15-16 år da, går ned og, i Nygårdsparken og kjøper Subutex. Tabletter eller medisin som narkomanen har fått yes, av legen? For at, som skal erstatte heroinrusen. Som blir solgt da til 15-16-åringer. Mm. Og det der er jo et kjempeproblem. Med nå, den dag i dag er jo det at det er jo inngangen det er jo det er jo, etter LAR kom så kom det et nytt marked. LAR var det? Legemiddelassisterende rusbehandling. Okay. Det er jo de så, det er det systemet som du må inn da hvis du skal søke om metadon, Subutex. Okay. De tingene der. Ja. Så ja, det kom jo et nytt marked når dette her ble. Og hadde ikke du hatt de 20 TV-kanalene i huet, så hadde du aldri begynt med det, sikkert? Nei, mest sannsynlig ikke. Jeg tror ikke det. Det er det som ga deg det store kicket, at de kanalene slo seg av? Ja, klart det. Det var jo det. Men hvordan fikk du ikke penger til å handle etter? Nei, da var det pushet, da. Sant? Da så det vi gjorde da, var jo det at vi kritet hasj. Sant? Kvantum, altså større kvantum med hasj. Ja. Og så måtte vi pushe. Sant? Og da pusher du ut til andre i samme aldersgruppa? Da, yes. Så da, og da driver du og pusher dette på skoler. Og, ja. For da kjøper du for en viss sum, og så selger du for litt høyere? Yes. Så, og der har du på en måte det overskuddet der, som du da må finansiere altså, ditt bruk. Mitt bruk til. Så, og det er jo, jeg husker jo sant, veldig godt at vi tjente jo ganske bra med penger. Vi gikk jo med liksom mye penger i en så ung alder egentlig. Ja. Kontanter, sant? Ja. Så, så det at vi og kule ja. Krokker. Ja. Det som er helt sykehus med det, ja. Er at liksom hele markedet ble startet på apoteket. Ja, ja. Det er ganske kokos. Jeg vet. Så, for det er sant, det som... Som jeg har erfart da, med hensyn til de som går på Subutex og sånt, det er jo det at det drar med seg en del bivirkninger. Hvilken type bivirkninger da? Nei, angst og sånne ting. Ok. Sant? Og da gjerne er det ofte det at de ikke klarer, og, altså da driver de med sidemisbruk i tillegg. Sant? Og når de driver da med det sidemisbruket, så selger de Subutexen sin. Ok, så de tar Subutex, og så får de, altså de tar apotekmedisin, så får de angst av det, og så må de ha noe annet ved siden av for å døve angsten sin, så selger de da sykehusmedisin til 15-16-åringer, som i gjeld går om å kjøpe hasj, og selger det til jevnaldre, for å
Fan for en hyggelig sirkel. Ja, det et kjempeproblem, akkurat det der. LAR, det kjempebra, og det ingenting ondt å si om det, men det skulle vært sånn at noen må ete av tabletten inne på... Ja, men de gjør jo det. De gjør jo det. De gjør det? Ja, de gjør det. Men da dytter de han opp under... Leppen, og det tenner, altså sånt, tenner som mangler, så dytter de subutexten ned i der. Da, sant? Så det er liksom måter de får dette her vekk på hele tiden. Ja. Så... Neida, så sånn var det på en måte det startet for meg da. Men da havner du jo også i et kriminelt miljø da. Ja. For hvis du skal handle hasj av større kvanta, så er jo det ofte av folk som ikke livnærer seg på tomater og agurk fra et gartneri. Så da blir du allerede eksponert for mennesker som har en annen filosofi på hvordan livet skal leves. Mm. Det er helt sant. Så, og så ble jo ikke akkurat dette noe bedre når jeg kom på videregående. For der kom han ene som jeg kom i klasse med der, han var jo i LAR. Ja. Og han fikk jo Subutex. Ja. Sant? Så det er at vi ble jo bestevenner. Så klart. Ja. Så, vi hadde felles interesse. Ja, vi hadde det. Så da var jo det på en måte, det var jo da jeg ble skikkelig avhengig av det. Havner du på heroin etter hvert, eller når du gikk på Subutex? Ja, sant, for det er Subutex. Det som skjer når du har gått på Subutex lenge, er jo det at kroppen, du blir jo bare normal, sant? Du blir frisk. Ok, du får ikke noe... Nei, du får ikke noe rus. Du blir ikke stein, sånn som du ble i begynnelsen, sant? Du blir bare ikke syk? Du blir bare ikke syk. Så... Så det er at det som skjedde, sant? Og til slutt så må du ha det da, bare for å fungere som et normalt menneske, for å klare å stå opp på morgenen. Ja, når du sier at det ikke fungerer, eller at du blir syk, hvordan funker det på kroppen? Altså, hvordan opplever du det hvis du ikke får subuteksten din? Det er noe jeg får gåsehud bare jeg tenker på det. Ja. For det er den verste følelsen. Så det er som å være skikkelig, skikkelig, ha en skikkelig kraftig virus eller influensa. Og så har du kan tenke deg da at hele kroppen din blir fylt med maur som biter deg. Så ikke klør, men biter? Biter. Det vil si at det stikker i hele kroppen din. Overalt? Overalt. Det er opiatabstinenser. Samtidig som at du føler at du har den skikkelig influensa, så går... Yes, så går disse maurene. Det er akkurat så hele kroppen din brenner. Så det er den følelsen som... Det er mange som spør om dette her. Ja. Hvordan er det å ha abstinenser? Liksom? Ja. Hvordan er det? Og det er sånn det... Blir du kvalm, uvel, attåt, eller? Ja, det også blir du. Sånn dundrende hodepine. Migrene, liksom? Skikkelig migrene. Du er skikkelig kvalm. Du har feber. Og så har du disse... Du får fysisk feber også? Du føler at du får feber? Du får ikke feber, men du føler at du har feber. Og så er det de jævla maurene. Så det at jeg husker det, faen, det lå hjemme, husker jeg. Det var, vi hadde sommerferie. Nei, ja. Ikke, det var en eller annen ferie vi hadde, en juleferie eller en sommerferie, jeg husker ikke. Men det var i hvert fall, da hadde han som gikk i klasse med, han hadde jo reist med foreldrene sine. Så jeg hadde jo ikke fått tak i. Og jeg husker, jeg hadde ikke noen penger, jeg husker, fy faen. Jeg var så dårlig, og jeg lå i sengen. Det var første gang jeg fikk skikkelig smake på disse abstinensene. Ja. Og da er det sant, du klarer, og så ligger du under dynen, og så prøver du å strekke ut på beina, for det er det eneste. Akkurat da klarer du, når du strekker, du strekker muskler i kroppen, da går det vekk for et par sekunder. Da får du litt pause. Ja, da får du litt pause. Og så holder du på sånn hele tiden. Det er helt jævlig, helt jævlig. Men jeg har funnet ut, så fant jeg ut med erfaring at det er det, at du kan ligge sånn og strekke ut på kroppen hele tiden. Ja. Eller så må du ta deg et varmt bad. Ja. Akkurat da så får du en litt sånn endorfin rus. Litt release. Ja, så da går det, men det går jo ikke, sant? Med en gang du går opp av badekar igjen, så kommer du igjen. Så. Men hvis du da får deg en fiks, da, som du sier, altså at du får Subutex eller heroin, da, hvor lang tid går det fra de abstinensa? Hvor lang tid går det før det er borte da, liksom? Nei, det spørs hvordan du tar det. Om du tar det gjennom nesen, eller om du tar det
gjennom tungen, eller om du skyter det. Ja. Så skyter du for eksempel? Ja, hvis du skyter, så tar det et par sekunder. Så er du frisk? Så er du frisk. Fuck. Ja. Forbannet drittsituasjon å være i som ungdom. Ja, det er det. Det er det. Men hvertfall når du er så ung. Men tom for cash, begynner å merke at, altså får du noe forvarsel at nå, innen en time så kommer jeg til å bli syk, at, altså får du noe sånn der, at ok, nå må jeg gjøre et eller annet her. Ja, så du begynner jo, du begynner å liksom føle deg litt sånn uvel, sant? Til, ja. Ja, det akkurat så, ja, du kan ta det så du, hvis du brygger på noe, sant? Ja, ja. Kjenner det, jeg begynner liksom å klø litt i halsen og litt sånn, sant? Da vet du at nå er det rett før? Ja, da du begynner å kjenne litt sånn, så begynner du å tro at du rett og slett begynner å få influensa. Ja. Men så er jo ikke det det som skjer i det hele tatt. Så går du kanskje en natt, og så våkner du, og du er helt våt, sant? Du har svettet som faen, og bare, ja, helsike. Og så, om morgenen, så står du opp, og så er det bare de der maurene, og bare, å fy faen. Det er helt vanvittig at det stoff kan gjøre sånn. Ja, det er helt vilt. Det er helt vilt. Altså det, men sant, mange tenker jo også det, sant, og ser på disse her som går på i Skippergaten og tenker, faen, hvorfor vil de? Ja, for vil hvorfor, de seg selv så vil de seg selv så vondt? Men altså, jeg har full forståelse for det. For det er verre å bli syk. Ja, det er verre å bli syk. Altså, jeg ser sånn inn mot hjulet, sånn ser de kommer der med noen noe sånne der joggesko, og det er slurp og dritt på bakken. Alle vet å gå, altså bare gå ute. Mm. Hvis du begynner å bli sånn knekald og bløt på bena, det er ikke noe særlig. Nei. Og der sitter de liksom, altså, jeg tenker på, hvordan orker de? Mm. Nei, det er, så det at de, mange som sier det, ja, narkoman, de får bare ha det så godt, for de velger jo dette selv. Nei, de gjør ikke det. De velger ikke dette selv. Tro meg, de velger ikke det selv. Kanskje det at de tok noen dumme valg når de var ung, og ikke visste bedre. Du skjønte ikke konsekvenser av de valgene. Nei, og så har dette her bare, ja, utviklet seg. Så, men, hvordan gikk bruken din videre da, etter du fikk den søte svie og virkelig fikk abstinenser og nei, kjenne den siden? Da var jo det, det er jo da du begynner med, det er jo da den, det er jo da den dæmonen inni deg kommer frem. Ja. Den onde versjonen av deg selv på en måte. Ja, for den har vi alle. Den har bare, vi alle. Det gjelder bare å hente den frem eller yes. Grave den ned, alt jeg på å si. Og det er jo på en måte, det er jo da på en måte, du, då, altså, sånn, du, det er jo da du begynner å se, fy faen, du kan gå over lik bare for å... Bokstavlig talt? Ja, bokstavlig talt, for å bli frisk, liksom. Så, og det, sant, og da blir det stjeling og alt dette, sant? Stjeling og kriminelle handlinger, sant? For du begynner ikke å jobbe på Rema 1000, eller begynner å finne deg en jobb for å liksom tjene penger til... Vente en måned til første utbetaling. Nei, sant. Nei. Det er ikke sånn det fungerer. Nei. Så da er det der og da. Og da er det, ja. Har du en sånn der, et sånn point der du følte at, liksom at nå drog jeg det videre? Altså nå nådde jeg nye lavmål? Ja, men den kommer litt senere, egentlig. Ja. Så ikke så mye senere, men kommer litt senere. Ja. Da fikk jeg en sånn. Så, men ja, dette utviklet jo seg til sant, jeg begynte å gå på... Altså, bruke opiater da, i en alder av 15-16 år, sant? Og var avhengig av dette. Mens de andre vennene mine, de ble introdusert til alkohol, sant? Mm. Altså, ikke de andre vennene mine, gamle vennene mine da, fotballgjengen, sant? Øl og jegermeister og... Yes, sant? Mens vi var på rypper og opiater, ja. Sant? For da, den gangen jeg begynte å ruse meg da, da... Var det veldig inn med disse gamle rypnolene, husker du de? De store grønne, ja. Så på brett. Ja. De også var jo, brukte vi mye av da. Ja. Så, men ja, så det utviklet jo seg, sant? Og vi begynte jo, sant? Jeg stjal jo av min mor og de, sant? Gullkjeder og alt sånn. Penger på sparebørsen og alt. For å liksom få tak i penger da. Ja. Og så var det mye innbrudd og sånne ting. Ok. Vi gjorde mye innbrudd og... Leiligheter, biler, whatever? Ja, ja. Det knuser ut av å ta verdier som var inne i og sånne ting. Og igjen så må du oppsøke kriminelle miljøer for å selge det videre. Ja, ja, ja. Da må du ha tak i hele da. Ja.
Så det, vi, det var jo mye, sant? Og så var det på en måte, sant? Når du mer og mer kommer inn i dette miljøet her, og det er en sånn, så begynner man på en måte, og så ser man da de svakeste i miljøet, ja. Altså disse her, som ikke er så tøffe, og kanskje har litt mer svakere syke og sånn, og de får jo gjennomgå da. Ja. Sant? Og da blir det til at man raner dem. Raner de da. Og, så, for da var allerede behovet så sterkt, så du var villig til å rane dem. Du gjør det du må for å bli frisk, rett og slett. Så, og jeg husker, det som er så fascinerende, er det at jeg husker første gangen jeg var på den Skuteviken i Bergen. Ja. Det, altså det er avrusning, okay, ja. Klinikk i Bergen. Og jeg var jo en av de yngste som var, var innlagt da, den gangen. Jeg var veldig ung, og der var jeg jo det mer sånn 40-50 år gamle narkomane da, og så var det da meg på ja, 17 år, sant, kommer dingle inn der. Ja. Og så, og da husker jeg husker vi fikk tak i noe, jeg fikk noe Subutex av en som var der. For han kunne bruke det når han var der, ikke sant? Ja, ja, han fikk det når han var der, sant? Og så husker jeg det at, fordi de var veldig greie med meg, de som var der. Jeg husker, jeg har gode minner egentlig fra, selv om jeg var full i abstinenser. Men det var, for de tok seg, for jeg var så mye yngre enn de andre, så det, de tok seg litt av meg da. Ja. Og liksom var all right med meg da. Så det at når de hadde fått inn og fått medisinen sin, så var liksom, så gjemte de alltid av litt til meg da, så fikk jeg. Så, men det jeg skulle si var det at, der inne så har du ikke noen penger eller noen ting. Nei, for da er du strippet for alt av bankkortet. Da er du strippet for alt som var. Har du telefon og sånt, eller kan du ha kontakt med nei, du fikk ikke ha telefon eller noen ting. Nei. Fikk ikke lov av noen ting. Og så husker jeg det at jeg fikk en 200-lapp. Mm-hmm. Og med en gang du fikk den 200-lappen i hånden, så blir du frisk. Fordi at du vet, altså du blir sånn psykisk, mental. Men her er løsningen. Yes. Så det var egentlig det jeg skulle frem til. At når jeg fikk de da pengene i hånden, så ble du sånn, du ble, wow, det er et eller annet som skjer med kroppen din. Så det bare... Det blir litt som når det ikke, det er jo to forskjellige ting, men når du skal slutte å røyke, så mener jeg liksom at hvis du har en sigarettpakke i lomma, ja. Så blir det mindre desperat. Ja, ja. For du har på en måte fiksen din der. Ja. Så hvis du vil, så kan du gå til den. Samme hvis du får noe cash i hånda, så har du en løsning. Så da slipper du å stresse så mye. Ja, du vet det at nå har du penger, så det, da, en eller annen, om det er en time eller om det er to, så vil du få kjøpt greiene. Ja, ja. Nå prøver jeg å tenke for harde livet på hvordan jeg fikk denne 200-lappen. Men ja, det er ikke så mye. Egentlig, ja. Jeg husker ikke hva som var, men det var bare det jeg skulle frem til, at jeg husker veldig godt den første, så fikk jeg 200 kroner med, jeg vet ikke hvordan jeg fikk de 200 kronene, om det var gave fra besteforeldre, eller hva det var, men det er liksom litt fascinerende, at på en måte at du kan være så dårlig, og så plutselig bare få penger, og så blir du på en måte litt sånn, ja. Men fy faen, når du driver rundt og gjør brekk og innbrudd overalt, så vil jeg tro at du ble populær hos lovens lange arm også? Nei, ja, det er man ikke, nei. Nei, men de begynte, altså, du får jo dem etter deg da, ganske fort, vil jeg tro. For jeg vil tro at når du er så desperat, så gjør du mye stønt, som gjør at du er lett å bli tatt. Ja, ja, ja. Du gjør det, og det var inn og ut da, på glattceller. Før 18 år? Ja, ja, ja. Før 18 år. Inn og ut, inn og ut. Så, var det noen forståelse fra den gjengen der, eller bare ble det håndtert? Nei, det som var en som jobbet i politiet, som hadde med ungdommer, som jobbet med ungdommer og sånt da, ja. han var jo på en måte, han kjente i oss, og på en måte... Ja, han prøvde jo liksom å gjøre alt han kunne da, for å på en måte være, eller for å hjelpe oss at vi ikke skulle på en måte ødelegge helt for oss selv, sant? Ja. Så jeg husker i hvert fall en episode, så husker jeg, for det, vi var jo en gjeng, sant? Vi var jo, det var veldig sånn gjengmentalitet da, når jeg var yngre. Ja.
Så det var jo, vi avtalte, ofte slåsskamper og sånne ting mot andre bydeler. Så, vi, så det var vold? Vold, ja. Sant? Det var på en måte ofte sånn, ja, litt sånn, ja, det var et type sånne drittunge-greier, egentlig. Men det var liksom, aha, vi er fra det stedet, vi er liksom tøffest og sterkest, og vi ska ta ja. De som är från det stället sant. Blir det lite sånt som du ser på såna amerikanska filmer och att liksom det hjörnet här är våres och detta är vårt ja, alltså lite sånt territorium ja. Grejer sant så går är det mycket sån baksnacking och drittslanging i förkant och så är det okej okay, men grejt vi ser vi avtalar och så mötes vi då med bischar och balltre och det som är och så ja. Dundrar vi samman. Så det var väldigt mycket såna tillfällen då. Ja. Så och då hade jag ett tillfälle där det var fy fan vi hade då var det dessa här de hade nog en fest i en boligblock och så skulle vi skulle upp där och ta dig då. Ja. Och då var det fy fan jag vet inte om jag kan sitta och si detta här men det var gamla dagar så där. Ja. Men då skulle vi in på den här festen och så hade de en som stod i dörren där och skulle liksom inte släppa in folk då eller passa på att vi inte kom in. Så då hade de egen dörrvakt på något sätt för att passa på. Ja. Cribben. Ja. Eller inte egen dörrvakt, men det var liksom hans störste och starkaste där då ja. Så han måste liksom passa på dörren. Ja. Så det att och stod där och skulle hålla dörren igen medan vi prövade att spänna oss in och så prövade han att dytta bort folk då och då kom jag fram mig. Och det hade en nödhammer. Ja. Du vet sånt så från bussen. Ja. Du hade ju lagt om till vapen ja. Sånt och denna fick ju han kört rätt i skalvet. Och så gick ju bang i backen och så måste vi bara bena därifrån och så men då blev ju sånt ja det var ju majori liksom som det var ja så kom ju det fram då att det var jag som hade slått. Mm. Och då skrev det att då ringte han min mor och det och så kom han hem då till oss och så ville han liksom skulle prata då och liksom skulle liksom fortelle at liksom dette kan jeg ikke drive på med. Det er jo på å ta livet av han liksom. Og nå har du dratt det for langt. Nå har du dratt det for langt liksom. Så, var du men, mottakelig for å høre da, eller var du oppe? Nei, jeg sa bare det at han fikk så fortjent han. Ja. Så, man var jo så frekk, vet du, når man var yngre. Man hadde null filter. Ja, men er det ikke sånn når du er i et miljø? Så, altså, for vi alle skaper oss verv og sannhet, ikke sant? Mm. Og dette er jo på en måte, du er jo din egen lille krig, mm. og så rettferdiggjør alle mulige handlinger. Mm. Når du sitter nå da, voksen i etterkant og reflektere på det, så tenker jeg på, hva faen var det som skjedde her ja. Egentlig? Fy flate. Altså, hva tenkte jeg på liksom? Når, hvordan kunne jeg klare å rettferdiggjøre den, altså slå en i padna med nødhammer? Mm. For mest sannsynlig på sånn Donald Duck. Det er ikke sånn at han har hatt gjerne søstre av dem liksom. Nei. Altså, det er bare sånn der... Det er bare... Noen ryktegreier, altså... Ja. Bare piss. Så er du villig til å drepe for det? Jeg vet det. Det er helt sykt. Det er helt sykt. Men det går ganske fort for å komme meg inn i det mindsetet ja. Der du ja. Rettferdiggjør. Ja. Bryr deg ikke om noe, vet du. Sant? De Nei. Store heltene, det er liksom... Tony Montana har de her på Scarface, og det er liksom der du skal liksom... Det er det som er målet, sant? Det er altså, toppen of the world. Ja, det er world. Toppen... Nei, fy faen. Helt... Texas. Miljø. Uff. Fy fader, og det preger oss. Mm. Altså, jeg vet ja. Jo at vi har et valg hele tiden å gå inn og ut av miljø og alt mulig, men jaggu blir det fort fartsblind, ja. Altså. Og det som, for eksempel, sant, når jeg har vært og holdt foredrag og sånne ting, for jeg har vært på noen skoler og tidligere behandlingssteder og sånn som jeg har vært på, så, og holdt, ja, fortalt min historie og på en måte... prøvde å veilede litt da. Og da har jeg ofte fått spørsmål liksom, ja, som hva, har du noe råd til foreldre og sånne ting og da har jeg alltid sagt det at jeg vet i hvert fall en ting jeg kommer til å gjøre hvis jeg får barn og jeg kommer til å passe på at de kommer i riktig miljø altså miljø. Passe på at jeg har kontakt med foreldre, og at jeg kjenner til vennene deres, og at på en måte at man er litt obs på, sant?
Og ikke, ja det faktisk kanskje noe å tenke på. Faktisk la heller barnet ditt vokse opp på bygda. På bygda. Ja. Enn å la de vokse opp på Grünerløkka i Oslo for eksempel. Ja. Det, eller Groruddal. Ja, for når du kommer til sånn miljø, jeg har jo ikke hatt, hatt rusproblemer, men jeg har jo på en måte store deler av livet mitt, da, så har jeg vært i et, si et kanskje røft miljø. Ja. Der det var ganske vanlig med vold og for å si det på en pen og ryddig måte, men jeg vet på en måte hvor fort den biten med respekt og liksom, han disset meg eller han pisset på meg altså, og så rettferdiggjorde det de mest syke handlinga og så blir du etter annet du blir anerkjent for etter annet i det miljøet igjen, du tar dine egne valg underveis men når du liksom har kommet til det punktet så hjelper liksom ikke å ålet mora di er og dem rundt det er for det er en annen verden det er en dyreverden det er det Og jeg så til og med har hatt en beinhard mor, sant? En mor som har vært ganske bam, bam, bam. Ja. Og liksom vært av den harde skolen da. Ja. Det har ikke funket i det hele tatt. Så. Nei, jeg ser jo det bare med mora mi, så er det på en måte, hvis jeg kunne blitt halvparten av hva hun er i mitt liv, så har jeg virkelig, da har jeg virkelig oppnådd noe. Mm. Men jeg vet at i den fasen der, i den ungdomstiden min, så det var ingenting hun sa eller gjorde. Det var ikke noe som beit på meg. Nei. Nei. Det hadde ikke respekt for noen. Har ikke respekt for noen. Det er, og du hadde jo da rusen oppå. Og så hadde jeg rusen oppi det også, sant? Så, ja. Så det, han gjorde ikke det akkurat så veldig mindre. Du, nei. Men 17-åring, rehab. Mm. Og så hvordan gikk vegen videre da? Nei, det er sant. Det var jo bare et sånt rehab, det var jo bare inn for å få litt mer kunnskap om stoff og forelesning. Hvordan man kan få det i seg best mulig, sant? Det var jo mer sånn. Altså, skal du i behandling, så må du må ville det selv. Altså, du kan ikke reise i behandling fordi at mamma sier du skal i behandling, eller fordi at alle rundt deg sier du skal i behandling. Du må reise i behandling fordi at du faktisk ok, dette her, jeg vil gjøre noe med livet mitt. Altså, du kan ikke, da funker ikke det. Nei. Da blir det bare verre etterpå. Ja, for da blir det bare en utdannelse. Ja, du kommer inn der, og så kommer du bare inn kommer ut igjen med masse nye kontakter, sant? Det blir å knytte kontakter. Du går inn med feil intensjoner. Ja, du gjør det. Du går ikke inn for sluttet, du bare går inn for å bygge mer nettverk. Ja, du går jo ikke inn med de intensjonene, men det er jo på en måte, du går jo inn der fordi at din mor har stått, og så, vi må gjøre noe, du må komme deg i behandling, sant? Ja. Og du har sett, sant, mamma hun drev og kjempet i mange, det var vel mange måneder jeg drev og ventet på å få komme inn, selv om jeg var 17 år. Og jeg husker da, tenk på det. Ja. Så det, sant, hun, la oss vente litt. Ja, hun drev og herjet og styrte på med staten da, for å på en måte, og så sier disse her, det var da første gangen husker jeg, og da sa hun det at, ja, nei, man brukte han utstyr liksom, altså, ja, om han skyter, nei, han skyter ikke, men han er jo avhengig av Temgesic og Subutex liksom. Han kommer til å skyte snart liksom. Ja, så det er jo bare å spørre. Jo, men hun så ikke at problemet var stort nok da. Nei. Og da var det liksom mange andre som trengte det, og så sto i kø før meg da. Mm. Så jeg måtte vente da. Så, nei, da. Så kom jeg inn til slutt da. Så da var jeg inn der i 2 uker, og så var det ut igjen, og så var det kjøre på. Nye kontakter. Ja. Jeg husker ikke om jeg var 18 eller 19 eller noe. Det er første gang jeg hadde fått en dom, så jeg ble satt inn på en lokk anstalt. Ja. Så det var ikke noen drit lenger. Det var kanskje halvannen, 2 måneder eller 3, etter noe sånt. Og så, det var liksom, det bare åpnet en ny verden for meg. Mm. Altså, dem jeg ble satt inn med, det var jo yrkeskriminelle. Ja. Som hadde masse kontakter, ikke sant? Så, og det som skjer da, er på en måte, det er jo myndig, du er jo ansvar for eget liv. Så når du blir låst ut igjen av den lokka cella, og satt på gata, så hadde liksom, jeg hadde bokstavlig talt en sånn svart søpplesekk med eiendelen mine, som stod på gata. Og så mette nye kontakter, liksom. Og sånn, hva tippet dem kom til å skje? Ja, det er,
er kokos, vet du. Det er kokos. Uff, det er kokos. Har du tenkt over det der med straffer, altså om det blir bøtelagt eller om det blir glattcella? Mm. Jeg pratet med noen psykologer rundt det, noen som jobber rundt dette med traumer og sånne ting. Ja. Og dette er jo veldig, veldig relevant for den situasjonen du er i med rus. Mm. Så liksom bare, så sa de, hvem er det som fant ut at vi kunne straffe en traume ut av et menneske? Mm. Når fungerte det? Altså hvis du på en måte har et seriøst problem, altså en traume på, altså det kan være at du da har ADHD, at det skar seg på skolen, ja. Og så begynner systemet å straffe deg, i stedet for å hjelpe deg. Mm. Når ble det en løsning? Mm. Nå har jo det vært oppe til med dette med at de skal ikke straffe narkomane da, som gjør på en måte en... Det er jo kokos. Ja. Å straffe en narkoman. Altså, ja, det er det jeg mener. Ja. Altså, det er egentlig helt kokos. Det er ikke veien å gå? Nei, det er jo ikke det. For det er jo det som... Sant? Jeg har jo... Eller folk sier bekjent av meg da, som ikke klarer å bli rusfri fordi at de har dratt på seg så mye gjeld. Og det er den dagen de blir rusfri, sant? I en alder av 28-29 år, og så blir de rusfri og klarer å på en måte, yes, nå skal jeg prøve å gjøre noe med livet mitt, og så bam, så har du 2 mil i gjeld. Ja, du sant? Får ikke lov til å kjøre bil. Du får ikke lov til å gjøre noen ting av de. Og fan, hvordan skal de da klare å komme seg videre? Mm. Ja, for jeg tror vi skal sette det metafor da. Så når du havner på det med rus da, som du gjorde der, ja. så du er veldig klar på at du har gjort noen valg selv, ikke sant? Mm. Og det er greit, men når du er så ung, så skjønner du ikke konsekvenser av valget. Nei, nei, nei. Men du må på en måte bære med det videre. Mm. Men hvis vi da snur på det, at jeg får angst på grunn av et eller annet, eller jeg får migrene, eller jeg får kreft, skal vi begynne å straffe de folka? Skal vi gi dem bøter? Altså, er det måten å bli kvitt migrene? Er det måten å bli kvitt kreft? Er det måten å bli kvitt angst? Altså, for det er jo, kall det en sykdom. Altså, du har gjort et dårlig valg i et tidspunkt i livet der du egentlig ikke skjønte bedre. Mm. Bivirkningen av det er at du rett og slett har blitt syk. Mm. Og så bare, nei, dette straffer vi. Mm. Gi en bøter. Mm. Nei, denne kampen har de holdt på med i så mange år nå, og den kommer de til å... Det blir som å diskutere dette Mjøsykehuset. De blir ikke ferdig med det. Så jeg brenner jo veldig for dette med spesielt rus og ungdom og sånne ting. Mm. Så, men jeg ser jo disse her som jobber med på en måte... med dette her da, og på en måte de kampene de står i, for å prøve å få lover og det ene og det andre omgjort og sånn, men det er ikke lett altså. Nei. Så kan du ta det litt til sammenligning nå, jeg vet ikke, har du sett denne Tinder-svindleren? Nei, jeg har hørt om det, men jeg har ikke sett det. Ja. Nei, men sant, der har du litt sånn, nå er jo det sant, hun som blir svindlet der, sant? Hun prøver liksom da å nå si til kreditorene at ja, men herregud, det var jo en svindel. Han lurte jo meg, sant? Og bla bla bla. Sant? Hun har jo 3 mil i gjeld nå på grunn av han. Ja. Sant? Og nå så ville hun prøve å unnlate seg å betale det, sant? På grunn av det at hun ble svindlet. Ja. Sant? Altså hvor på en måte, så kan jo du på en måte sammenligne litt det med... Ikke bare litt. Du kan sammenligne det. Ja, ja. Sant? Og da er jo det sikkert kanskje det at de tenker det at altså, de må jo ha en grense et sted på sånne ting. Ja. Sant? Og det blir jo, hvis du drar det litt i sammenligning da, med dette med rusavhengige, hvor skal grensen gå med der på en måte... det er jo noen som kan sikkert sånn jeg ser det da sånn bare fra utsida akkurat nå så ser jeg en liten gutt som har megaproblemer med å funke på skolen og så kanskje ikke blir sett altså du har ADHD du har dine utfordringer der det funker ikke og så ved et eller annet tidspunkt så får du en medisin som i utgangspunktet er gitt ut
fra et apotek igjen etter en, med noe som staten har vært enig med at vi skal ha I system. Mm. Og så får du det. Mm. Og så blir du hektet på det. Mm. Som barn. Mm. Og så skal du stå ansvarlig for det hele etterpå. Mm. Ja. Det litt spesielt. Det jo, det I hvert fall straffes for det. Og du må jo stå ansvarlig, du må ordne ditt eget liv, ja. men det veien å gå og straffe deg? Nei, det men sant, også har du jo dilemmaer da, med hensyn til dette, hvis det nå det hadde blitt en lov som hadde sagt det at ok, vi skal ikke straffe rusavhengige som, hvor mange tror du som ikke klarer av de som klarer å utnytte dette her til sin fordel? Ok, ja. Så det der tror jeg litt av kanskje dilemmaet ligger da. Ja. Men ja. Det... Nei, for det jo utgangspunktet til starten der, så det jo staten indirekte som har fôret deg med det som gjør ja. At du blir syk. Ja, ja, ja. Det kommer jo ikke unna. Nei, nei, nei. Det ikke sånn at du har vært oppfinner og funnet opp det selv. Nei, nei, nei. Og så banket din. Nei, nei, nei. Det, men sant, der har du også igjen da, sant? Nå har jeg vært I 13 forskjellige behandlingssteder I hele mitt 13 forskjellige steder og jeg har vært I behandling med masse forskjellige typer folk sant? Folk som har kommet fra narkomane familier, folk som utenlandske var blant annet en som hadde mistet moren sin. Hun hadde, var legesekretær. Ja. Så hun mistet moren sin. Tok det veldig tungt. Så har hun fått Valium, eller ikke Valium, men hun sitter Vival ja. Fra legen og blitt avhengig av dette her. Sant? For dette hadde hun da fått I så mye hun ville. Eller, sant? Hun hadde jo jobbet Nok et legekontor. Ja. Så det, hun ble jo da dønnhektet på dette her og måtte da gi behandling. Ja. Så jeg har sett veldig mange forskjellige skjebner opp igjennom. Og mange veier dit. Mange veier. For det jeg tror folk misforstår litt. Ja. For jeg tror folk tror liksom at det må være den stereotype bakgrunn ja. For at du skal havne på plata. Yes. Og det ikke det som tilfellet. Nei. Det kan være meg, det kan være deg, det ja. Kan være altså, whatever. Ja. Det helt sant. Det helt sant. Så... Så igjen så vi tilbake til en trakt. Liksom. Det en stor trakt, og, og kommer du innenfor den kanten der, så dundra ja. Går det. Det Men hvor var vi nå? Ja, vi var på egentlig utgangspunktet på tur ut av første behandlingen, to ja. Uker inne. Ja, sant, og da var du ute inn derifra, og så da var du bare kjøre på. Sant? Og da var det... Og da var jo ikke det... Det var da det ikke gikk lang tid før jeg begynte å skyte... Nåler, ja. Åra. Sant, for at Subutexen, den funket jo ikke når du tok den normalt lenger. Sant? Og da var det neste vei da, og det var å skyte det. Gammel tror du det var da, når du først satt en nål? Da, jeg hadde fylt 18. Ja. Jeg hadde det. Ja, men fortsatt du en unge. Ja, ja. 18 år ja. Unger. Så jeg vet I hvert fall at jeg var fylt 18 når jeg ja. Begynte å skyte. Det var jeg. Husker du første gang du prøvde det? Ja, ja, ja. Da var jo ikke det jeg selv som skjøtte, det var en annen som skjøt for meg da. Så du fikk hjelp? Ja, du får hjelp til å begynne med. De fleste får det til å begynne med. Det jo ikke jeg sitter der og skal treffe disse årene. Har du et eget sånn servicekontor bak en busk? Liksom? Nei, men fy faen. Det, nei. Hvordan føles det av det? Nei, det var jo bare en oi, oi, oi. Fy faen, det var jo bare helt konge. Da var løsningen... Da var det... Det var... Sånn, så du tok jo ikke det gjennom nesen eller andre veier. Når du har skjøtet. Altså, ja. Når du har begynt å skyte, da går ikke du tilbake til... Nei, jeg har jo hørt folk som på en måte har havnet skikkelig på det med narkotika, og så bruker de det argumentet at det mye sunnere for kroppen å skyte det, for da går det bare gjennom lever av to en gang I stedet for to, og så videre. At liksom, ja. Det bedre å få det rett I året, for da blir det mindre skadelig. Ass. At det liksom ene unnskyldningen etter den andre. Ja, akkurat det tror jeg ikke helt, da. Men... Ja, det I hvert fall... Jeg tror du finner unnskyldninger. Ja, ja, ja. Nei, det er jo et jævlig kick da. Ja. Så, og det jo, sant, uansett om det Subutex, eller om det heroin, eller om det amfetamin. Ja. Men havner du da på at du skyter på spesielle anledninger, helger, bursdager, fester? Nei, da, når du har skjøtt det, og en gang har begynt med det, da det bare det som gjelder.
flere ganger om dagen, rett? Ja, når du tar og, når du går på stoff, så er jo det. Så det, når du er avhengig av opiater, da må du ha det flere ganger for dagen. Ja, for opiatene, det som er spesielt med det, at der blir du fysisk avhengig. Der blir du fysisk avhengig. Ikke bare psykisk. Der blir du ikke bare psykisk. Amfetamin, for eksempel, ja. Der blir du psykisk avhengig. Ja. Så, men opiater, det er jo derfor veldig mange sier det, at piller og opiater. Altså piller, da tenker jeg på benzodiazepiner, sant? Ja. Stesolid, Exanor, altså Xanax, ja. Rypnol, disse tingene her, Valium. Ja. Det går under piller, sant? Ja. Det er benzodiazepiner. Ja. Mens, og så har du da opiater, ja. Sant? Så er det da morfinpreparater og heroin. Og så. Mm. Men da kan også, du være helt nede på gamle damer som spiser for mye paralgin, liksom. Ja. Og så er det en start på en måte, ja. For det blir jo blir det omdannet til et slags heroin i kroppen? Ja, det er jo kodein. Ja. Kodein, så det er jo en, det er jo ikke et morfinpreparat sånn sett, men det ligner veldig da. Okay. Så det går under på en måte samme kategori på en måte. Så det er også en god start hvis du har lyst til å bli rusavhengig? Ja, kan si det, ja. Kunne du ha spist paralgin nå uten å dratt strikken? Nei, fy faen. Nei. Jo, Pagen Forte. Ja. Ja, det kunne jeg, altså det er så mildt. Så du vil ikke bli sugen på noe mer da? Nei, ikke akkurat det, for du må spise så jævla mange. Ja. Sant? Da må du opp i en 5-6 tabletter, og ja. Da begynner du mer å få vondt i magen, sant? For det er okay. Så hardt for lever og magen. Ok. Så, men ja, tramadol for eksempel, ja. Da begynner vi, da hadde nok kanskje gitt et lite sug, kanskje. Ja. Så, så det kan være allerede ned på de der vanlige du kan få resept ja, på, det kan være skummelt. Og, klart det. Det er jo derfor leger også er så streng på, på disse tingene. Ja. Sant? De er veldig streng på det. Ja. Så, og det er jo på grunn av disse, ja. Sånne historier som så jeg fortalte om i sted med hun som har mistet moren, sant? Så, og kjøre hele livet sitt i dass i en alder av 40 år. Sant? Så har jeg et sånt inntrykk av folk som har havnet på det pillehelvete, ja. At på en eller annen måte så du mister sjela si litt. Mm. Altså, de er ikke til å stole på mer. Mm. Altså, det er et eller annet som skjer med livsvilja eller sjela. Ja, det er det. Og det er sikkert sånn med heroin også, at som du sier at du kan gå over lik. Altså, det skjer et eller annet som bare moralen din bare... Ja. Den bare, du bryr deg ikke, sant? Fan, jeg husker jeg stod og solgte blader, sånn gatemagasin, vet du. Ja. Sant? Og det liksom står der, og så står det og selger disse gatemagasinene. Og så står du, og så treffer du på gjerne foreldre til de som du har spilt fotball med når du var yngre, sant? Så står du der, vet du, veier 40 kilo, bare ser ut som et skjelett. Og så sier, er det deg, Marius? Er det deg? Og jeg står der helt i tåker, og jeg kjenner ikke de omtrent igjen engang, sant? Og så bare får jeg vite liksom senere anledning av min mor og de, at min mor hadde da fått en telefon fra hun her, og så hadde sett meg stå der og prøvde å snakke til meg, sant? Og for å selge gatemagasin. Så det er liksom sant, det er så... Men når du står i den situasjonen, får du noe sånn... For det vil være veldig nedverdigende. På en måte, har du den følelsen da, eller er du så... Nei. Du er så tåket at du tenker bare det at få solgt dette her. Så du driter i det? Du driter i det så lenge de her cashene kommer inn. Så du så. Føler ikke noe skam? Nei, du gjør ikke det. Ikke der og da. Nei. Du gjør ikke det. Så, faen, jeg husker da jeg hadde begynt å skyte. Så, det var en av de første gangene mamma fant brukt utstyr på rommet mitt. Og nå har jeg funnet den blodige sprøyte-greien. Og bare, sant? Hun har aldri gjort noe galt. Hun har jo bare prøvd å oppdra meg på best mulig måte, ja, sant? Ja. Og så, sant, hun bare liksom bøyer seg ned og liksom griner da, og så sier liksom, hva galt har jeg gjort, siden at du stikker deg selv i armen? Ja. Altså, så det er liksom sånne episoder som sitter litt sånn, plantet den kjente du? Den kjenner man. Ja. Så, men ja, nei, så det gikk jo, det blir jo bare verre og verre. Det gjorde det. Så, det, så var det over på heroin. Og det var,
Der, heroin begynte jeg med andre gangen jeg var på avrusning. Og der hadde ikke vi fått tak i Subutex, men da var det en som hadde fått inn noe heroin. Og, så, og, da, og jeg hadde jo egentlig sagt det. Nei, først så sa jeg det, at ja, greit, jeg skulle ikke gå fra Thermagesic til Subutex, for det Subutex var så mye verre enn Thermagesic, og så måtte du til på Subutex. Mm. Så når jeg gikk på Subutex, nei, da skulle jeg holde meg til Subutex, nå skulle jeg ikke over til hverken heroin, eller, og jeg skulle nå aldri ta sprøyter. Men sånn at, et halvt år etterpå så stod det jo skjøt ned i Nygårdsparken, sant? Så, men i hvert fall når vi var da, når jeg var da i behandling da andre gangen på Skuteviken, da var det, da fikk jeg heroin da fra en kompis som hadde, eller ikke en kompis, men ja, en som jeg traff der inne, som hadde da kun dette her. Så da røykte vi, husker jeg. Da, for da hadde vi fått tak i noen sprøyter, så da røykte vi det. Så, men det ga jo, da gir det faktisk mer kick å ta et skudd med Subutex enn å røyke heroin, faktisk. Okay, ja. Så, så det gikk jo ikke lenge før. Når jeg kom ut derifra, så var det på, da var det heroin, og nå var det sprøyter. Så. Det er bare trist. Ja, ja, det er bare, fy faen. Det, jeg husker min mor og de var på besøk her i Hamar nå. Ja, det er vel en av de siste gangene jeg var her. Da plutselig så begynte vi å prate om den tiden der. Ja. Og det er liksom bare, fy flate. Det føles ut som et annet liv, altså. Mm. Et helt annet liv. Mm. For det er så store kontraster fra den verden der, kontra det jeg lever i dag. Ja. At det har jeg... Det er ganske enig på at du kan leve det livet det nå i dag, da, og se som du gjør. Altså, ja, ja. Du har jo ikke svanke knea, eller du, altså, nei. Hadde du ikke sagt det, så ville du aldri sett eller trodd det. Nei. Det er mange som har sagt det, ja. Så, nei, det er helt utrolig, egentlig. Når er det du, på en måte, kom til punktet, og du fikk nok, og du begynte å snu? Til å bli... Ja, altså, jeg har jo alltid... For det, sant, jeg hadde jo, mens jeg var ute og herjet, så hadde jo jeg en mor da, som drev i kulissene og jobbet beinhardt for å skulle få meg vekk. Og, ja, sant, var jo, de gikk jo videre til, sant, så var det inn i min første langtidsbehandling. Ja. Så var det inn der, men der, sant, gruppebehandling og meg på den tiden der, det gikk ikke, det ble bare styring, vet du, manipulering og lyging, og jeg ødela bare behandlingen for alle de andre, sant, mm. Fordi at jeg hadde så stor påvirkningskraft på de andre, mm. Så det at jeg ble liksom en sånn, når jeg kom inn til et behandlingssted da, og så kommer jeg inn der, full i fan, og så var de på en veldig god vei, mm, til å klare dette her, og så kom jeg inn og begynte å røre i gryten, mm, sant? Mm. Og så ble det, sant? Så det var med meg og sånn gruppebehandling, det funket ikke, det ble bare tull. Det er synd å si det, altså, men... Ja, jo, men sånn det er da. Nei, så det er sant, det var inn og ut av forskjellige behandlinger, og til slutt så fikk hun meg på tvangsbehandling. Da er du på tvang. Da kommer politiet og henter deg, og omtrent legger deg i selen når du kommer inn. Så det er en slags arrestasjon på en måte? Ja, men det er jo det at for å få en som er over 18 inn på tvangsbehandling, det er veldig, veldig, veldig vanskelig. Ja. Da, for det at da er du på en måte myndig. Ja. Og så skal det være så fare for livet at ja. Ja, det må omtrent være sånn at ja, at du, det er veldig vanskelig da, ja, å få en inn på. Det skal være rett før du døver eller tar, ja, litt av det, overdose, yes, altså, det skal være veldig, ja. Men da husker jeg det, sant? Jeg vet ikke om det var første gangen jeg var på tvang eller andre gangen jeg var på tvang, men sant? Det er jo liksom, det blir jo en del betennelser og absesser i løpet av, ja. Absesser, det vil si. Det er når du skyter, ja, så tar du gjerne et bomskudd, ja, og så bommer du på åren. Ja. Sånn at da får du betennelse i enten armen eller sant. Og det som skjer med narkomane som skyter, så går de tom for årer. Sant? Ødelegger årene. Ja. Så det at, og da begynner du å skyte i ankel, og så begynner du å skyte i årer som er i halsen. Next level. Ja. Sant? Og dette var jo gjorde jeg, og så hadde jeg fått et bomskudd i halsen, så jeg var jo faen meg, hele så ut, så jeg, ja,
så helt jævlig ut i hvert fall. Sant? Så jeg hadde jo de abscessene da i halsen. Sant? Og da husker jeg det, vi satt ned på legekontoret. Det var før, da jeg skulle den andre, jeg er ganske sikker på at det var andre gangen jeg skulle på tvangsbehandling. Ja. Og da hadde min mor, så satt vi på møte, meg, min mor, og jeg var jo helt i tåke, og så var det da legen min, og så var det en som var sjef for Helse Bergen da, og så var det et par andre da, sånn sosionomer og litt sånn sånn, og så sier min mor, han må i behandling nå se liksom, nå går det ikke lang tid før han er ferdig altså. Så han hadde abscess i halsen, og hadde abscess i armen, på armen, og det. Og så sier hun at ja, det var ikke så lett å få behandling, sånn og sånn. Det var flere andre i kø, og så de måtte liksom, ja, de måtte skynde seg langsomt. Og min mor bare, ok, greit. Hvis han dør nå, i denne køen, så kommer jeg til å anmelde deg, og jeg kommer til å anmelde deg, og jeg kommer til å saksøke deg, pekte hun på legen min da. Og så senere på kveld så fikk jeg komme inn på frivillig tvang faktisk, fordi at jeg hadde signert papirene selv, så da slapp politiet å komme og hente meg. Ja. Så det var andre gangen, og så da var det inn der, og så var jeg der en liten stund, og så var det ut igjen og kjøre på. Så, og så var det, fikk hun meg inn igjen i behandling igjen en gang, og da til Sverige. Sverige? Ja, ja. Så Sverige er jo kommet litt lenger enn Norge. Okay. Når det gjelder, ja, rusbehandling og sånt da. Så det fikk meg inn der, og der var det sånn strengt regime. Sånn, dette stedet er et Korpberget, sånn enda, ja, får ikke spise kjøtt, og det er liksom, ja, det er ganske strengt der da, i forhold til hva det er i tilsvarende behandling i Norge da. Så, så var det der litt, men det funket jo ikke, så ble jeg flyttet til et annet sted i Sverige, så var jeg der litt, men sånn at, du vet, når halvparten av de som er der inne er med liksom, serbiske mafian og skikkelig tungkriminelle, og så kommer jeg inn der med den mentaliteten som jeg hadde da. Da lever du farlig. Faen altså. Så det var igjen da å knytte kontakter og opprette kjennskap. Så, den der mafian der i Sverige kontra Norge, det er to forskjellige spill. Det er altså. To forskjellige spill, altså. Jeg satt inn i Sverige en gang. Ja. Det var heavy shit, altså. Det var next level for det å være i Norge. Det er next level. Skikkelig. Ja. De bryr seg ikke i så, det hele tatt. Nei, nei, nei. Og da, sant, i Bergen, så han ene kompisen min, broren hans, og han var jo mye involvert med B-gjengen og disse her i Oslo. Og broren ble jo drept av de i B-gjengen. Ja. Så det at vi hadde jo liksom litt sånn, ja, var jo liksom litt involvert med disse her. Men de i Sverige også, de fucker du ikke med, altså. Der ble du skutt. Der ble du skutt, tvert. Ja, ja, det er ikke noe, hvis du begynner å se på svenske nyheter og se hva som skjer der, så blir du, ja, det var en sånn eye-opener for meg, altså det er sånn du ser på film. Det er sånn du ser på film, ja. Så, nei, så det er sant, så du vet når det er at, og da kommer du mer inn der, og så når du har den mentaliteten som jeg har da, og så kommer du inn der, og så du klarer ikke å bli rusfri da, for å si det sånn. Det som skjer er jo at du blir mer kriminell. Du blir bare rekruttert. Ja, ja, du blir rekruttert. Og så er det Sverige, så ønsker du å kontakte noen i Norge, yes, og så er det bare, yes, dette ruller det, på, ja, ja, og så dette jævlig. Ruller, sant? Så dette så jo min mor og de også. Så at min mor og de prøvde jo å ta kontakt med disse her som jobbet de som var der i det behandlingsstedet i Sverige, de hadde en sånn samarbeid med disse her i Norge. Så det at min mor tok kontakt med disse her da, og så hun sa jo at dette går jo ikke, han har jo det, for det første, han hadde jo så kriminelle tankemønster når han skulle inn i behandling, men nå jeg kjenner jo ikke han igjen en gang. Der begynner du å snakke ære og... Ja, der er det, sant, der er det sånne regler som at ja, man må ta liv for å komme med i... En gjeng også. Ja, ja, altså, det er sykt. Det er sånn du opplegg du ser på TV. Ja, det er det. Husker jeg en fyr der som var laset etter de skjøten, så knøte de opp ned liksom, i benene, og drev drogen halvveis opp i flaggstang før det røk, liksom. Altså, ja, ja. Det var bare helt krevet.
krise. Det er så lite verdig. Ja, ja, ja. Det er helt... Så der var jeg en liten stund, og så før jeg faktisk ble kastet ut fra det der stedet, for det var helt... Så da var det hjem igjen, og da... Eneste er positivt med Sverige at du får varm lunsj. Ja, det har jeg nevnt til mange der, når vi sitter eksempel på jobben og når vi spiser lunsj, og det bare, vet du hva? Svenskene, de... Det får de til. Det får de til. Ja. Der er det god mat til lunsj, mens vi sitter med disse tørre brødskalkene våre. Ja. Fy faen. Til og med fengsel får du varm lunsj i Sverige. Aff. Helt sykt. Helt sykt. Ja, ut av Sverige. Ja, ut av Sverige. Og da jeg kom ut der, så jeg helt herjet ut. Så, og da var vi, ja, da jeg kom ut fra, så var det et lite opphold ute. Og så klarte min mor å få meg inn igjen i samme systemet, men i Norge da. Så, og da var det, nå har jeg hoppet over en god del, men jeg kan ikke ta hvert eneste. Nei, ja. Vi kan ta runde senere også. Ja. Men så det at da kom jeg her til Hamar da. Så, apropos jeg kom på en annen sånn sprøtt med svenska. Ja. At de har klart å kriminalisere nålene og pumpene. Har de det? Ja, så de får ikke kjøpt opp, så hepatitt C alt, det bare dundret tvert av gårde, for det ble brukt, ikke? Han brukte opp igjen alt sammen. Ja. De fikk faen ikke kjøpt opp apoteket, den som brukte. Såpass. Det er drukt, altså. Ja, fy faen. Neida, så kom jeg til Hamar faktisk, til Fossum-kollektivet. Oi, det har jeg hørt om før. Ja, så det er jo samme opplegg da, altså, det er jo gruppebehandling og sånt. Ja. Men det fungerte litt bedre enn det det har gjort de andre stedene. Og så hadde jo jeg blitt litt eldre også. Tror du det kunne hjelpe litt at du så hvor gærent det var i Sverige, og hvor stygt ting kunne bli? Også når du kommer til Norge igjen, så tenker du at jeg ønsker ikke å ende der, eller? Ja, for det til å begynne med, når jeg kom inn på Fossum, så var jo jeg, hadde jo jeg veldig kriminellt tankemønster. Da. Ja. Det var liksom... Så jeg hadde jo dratt med meg en del ting derifra til hit da. Mm. Så det, ja. Nei, så var jo her da en god stund. Og så begynte jo behandlingen faktisk å fungere litt. Jeg hadde vært der i, ja, jeg var der vel i litt over et år. Og så lenge? Ja. Da var det, hva må jeg tålmodighet til deg være? Ja, faktisk. Et år? Ja, ja. Selvfølgelig, det var jo mye manipulering og styring og det der også. Ja. Og det, du kan nok sikkert spørre de her som har jobbet på Fossum-kollektivet, så hadde de nok sikkert, tenkt, eller sagt det, ja. Eller hvis ikke de hadde brutt taushetsplikten sin. Ja, ja. Men det er jo den jeg er kjent for å være når det gjelder liksom, behandling og det. Ja. Det er jo denne manipulerende. Ja. Jeg er litt, var litt feil til å styre. Og, ja, men du er jo likende type, og du kan jo snakke, og, ja. Og du ser jo bra ut. Også, så du kan jo på en måte lure lusa på flatmark, ja. Med det at de tror at nei, han mener ikke noe vondt med dette. Nei. Så er det noen som rører seg bak øya. Ja. Neida, så det var jo en del episoder der også, som på en måte, som var litt, som ødela litt for meg da. Mm. Så blant annet jeg husker, for det er jo fasebehandling. Fasebehandling, det vil si? Fasebehandling, det vil si det at du har seks faser. Okay. Når du kommer inn, så er du fase null. Ja. Da har du på en måte ingen, holdt på å si rettigheter, men altså, du har ikke noe goder da. No social credits? Nei, og så må du på en måte, jo bedre du takler behandlingen, eller jo bedre du gjør det i behandlingen, så kan du søke deg oppover i videre faser. Skjønner. Og da får du mer og mer goder. Altså, det vil si når du kommer til fase 2, så kan du begynne å søke om hjemreiser. Så får du reise på hjemreise da, i en helg. Ja. Men i hvert fall, det som jeg kan fortelle litt da, om når jeg kom inn der, så var jo det et litt sånn reality-sjokk, holdt jeg på å si. Men det var litt sånn realitetssjokk. For det at sånn som den behandlingen der fungerer, så er det da,
du får vite det at nei, du skal på en hyttetur med bastu og med god mat og liksom bare kose deg. Og så kjører den, sånn som i mitt tilfelle, så kjørte vi da med meg og disse gamle ungdommene som hadde vært der. Og så var det ut, langt ut i Femundsmarka. Og så, sant, og jeg var jo full i abstinenser, sant? Dårlig og jævlig. Åh, og jeg satt der, og jeg satt og hørte på disse, satt og skravlet, og hadde lyst til å bare ta den ene og slå den andre med, sant? Mm. Og sant, de var jo kommet veldig langt i behandlingen, så da var de så veslevoksen og skulle være så ordentlig, sant? Og jeg hadde jo lyst til å... Du må ha sett livet. Og ja, og jeg hadde jo lyst til å bare banke alle. Jeg hadde jo så mye hat i meg, sant? Ja. Og så jeg skulle ut i Femund, og har jo ikke gått på ski siden jeg var liten. Og så var det ut da, sant? Da var det vel en ja, 3-24 minus ut, vet du, og skulle pakke en sånn her svær sekk med utstyr og ut på ski, og så var det jo ut og gå. Ja da, vi skal bort til hytten her som ligger rett her borte. Ja, ja, og gikk, og gikk, og gikk, og jeg bare gikk, og jeg kjente jeg ble mer og mer forbannet, og jo mer jeg gikk der, og gikk på trynet, og vet du, full i abstinenser, sant? Og disse her andre ungdommene, sant, hjalp meg opp, og ja, kom an, det er rett her borte, og sånn og sånn. Der kom vi til en køye. Satan. Og da skulle vi da overnatte i denne iskalle køyen. Da var det inn der, og jeg spurte, ja, hvor tid kommer vi til denne hytten? Nei, det, vi måtte overnatte her i mellomtiden, og sånn drev de da og holdt på i 2 uker. Før du kom til hytta? 2 uker før, nei, da har vi bare gått rundt og rundt og rundt, og da var hele målet med turen, er det at jeg skal gå av meg abstinensene, og så skal vi begynne å fungere som en gruppe, sant? Jeg skal... Åh, satan, da hatet du godt. Jo, men det som er det syke er det at første uken så er du, da er du så aggressiv og så hissig og har lyst til å knuse den ene etter den andre, sant? Mens så begynner du, sant, sakte men sikkert bli vant til det. Det er utrolig hva vi mennesker klarer å tilpasse oss. Ja. Og så begynner du, til slutt så begynner du å bli litt med på vitser, og du blir med på, ja, sant, da når vi har pauser, så driver og hopper i en sånn stutt bakke, sant, ja. Og liksom, ja, og til slutt så blir du med på de her tingene der, og til slutt så, ja, ja, så tror du det at hele dagen skal være sånn, og akkurat når du har klart å snu den der, så, ja, da ser jo de det, nei, men ok, nå fungerer gruppen, da. Så da reiste vi, og da kom vi til den der hytten da, som Fossum kollektivet eier. Ja. Og da var det, du kan tenke deg, du har gått det her 2 uker på knekkebrød og tubost, og real turmat hver jævla dag, og møkksliten, fortsatt er jo du ganske abstinent. Så, men, og så når du da kommer til en sånn hytte, så er det bare skikkelig gledesrus. Himmel. Ja. Og da er jo du kjører ungdommen, eller nye ungdommene inn i dette her. Og da på den hytten, så da er det inn og så, da skal vi arbeidsoppgaver da, som vasking og lage mat og de tingene der. Og da skal du liksom bli kjørt inn i det systemet der da. Men da er jo det bedre enn å gå fra lusen køye til køye. Ja, ja, ja. Så opplever du det som ok, er det kanskje sikkert? Ja, gjør det, gjør det. Så det at Fossum kollektivet, det er jo en ganske bra behandlingsplass, egentlig. I forhold til alle de andre behandlingsplassene jeg har vært på, så vil jeg si det at det er den beste behandlingen. Så det at, ja, det... Heftig. Så der var jeg da i ett år og, ja, jeg vet ikke om det var 3 måneder, 1 år og 3 måneder eller noe sånt. Så der ble jeg kastet ut. Så. Hva skjedde når du ble kastet ut der? Var det på? Nei, det som skjedde var det at først så hadde vi en helsikens episode med vi gjorde innbrudd på noen hytter. Vi reiste på en, de har en annen hytte oppe der med Langedrag dyrepark, vet du. Mm. Og der er det en veldig sånn hytte i et sånt fin beliggenhet da, med fine folk rundt. Mm. Der, sant, hadde jo liksom alle ungdommene kommet seg opp i høyere faser, og vi var liksom skikkelig til å stole på. Men jeg var den eneste i hele behandlingen som gikk på skole. Så jeg gikk jo ut hver dag.
Og sant, gikk på skole, og så kom jeg da hjem klokken fire. Ja. Mens alle de andre, de hadde jo ikke, gikk jo ikke på skolen eller... Så de var jo bare hjemme med, ja, med arbeidslag og, og husvask og sånne ting, mens jeg gikk på skole. Og så, så jeg hadde jo muligheten til å gjøre, til å kjøpe litt med meg andre ting. Mm-hmm. Så det, da skulle vi på, det var jo en planlagt tur da, at vi skulle på den med hele kollektivet. Og så da, fredagen, når jeg kom hjem fra skolen, så hadde vi da, da gikk jeg på polet før, før vi skulle opp der. Så da, da var det på polet, og så var det, ta med, hadde jeg en sekk med polsprit da, og så kjørte vi opp på hytten. Og så utrolig nok gikk faktisk alle de ansatte og la seg, mens vi ble igjen og se på film. Vi skulle jo bare se ferdig filmen. Så. Men det endte med det var full fest på hytten, og så... ble, gikk vi ut og så gjorde vi innbrudd i hyttene rundt. Ja. Så, så det at skulle ha mer å drikke din, da, eller? Hæ? Skulle ha mer å drikke på, eller var det? Nei, det var bare pur faenskap, egentlig. Ja. Så, nei, så, så det at den episoden, tror jeg, det var liksom starten på å ødelegge egentlig hele behandlingen. Mm. Så, så jeg var jo, fikk jo skyld for den der, og det skjønner jeg. Jeg var den eneste som ja, gikk ut. Så... Ta den. Ja, ta den. Så, nei da. Så, men det som skjedde etterpå det var jo det at jeg klarte å ro meg inn igjen da. Jeg begynte å... Så jeg gikk jo på skole, og det dro jo litt opp, sant? Det var litt vanskeligere å kaste meg ut da, for jeg hadde jo kommet så godt i gang med skole og sånt. Mens disse andre ungdommene ble jo kastet ut en etter en. Og så husker jeg da, var vi, og da den gamle gjengen, så var vi... kun et par stykker igjen. Og han ene, han hadde aldri brukt opiater eller sånne ting. Han hadde prøvd amfetamin et par ganger og røykt litt hasj. Og så endte det med at vi gikk på en sprekk, meg og han. Og så klarte jeg da å overtale han til å være med og prøve heroin da. Oh. Og ikke bare det, man hadde aldri brukt sprøyte heller. Så det at jeg satt et jomfruskudd på han også. Ja. Så, så det var jo hans inngang til. Så, og det tror jeg nok, det var det, det gikk over streken egentlig, til disse som jobber på Fossum. Og det skjønner jeg. For det hadde jeg jobbet der, så hadde det gått over min strek også. Mm. Så da var det ut. Hva følte du om det selv i etterkant? Nei, helt jævlig. Helt jævlig. Jeg kjenner jeg ble helt dårlig å nevne det. For ja, jeg vet at han i dag, så går ikke, det går ikke bra med han i dag. Det er ikke det? Nei. Han er ute og sykler. Han kommer fiff. Nei, uff. Så dårlig, veldig, veldig dårlig samvittighet for akkurat det. Mm. Så. Da kommer praktikeren i meg da, så det er bare... Vi alle har hver vårt valg. Mm. Så det var bare du var på den stien akkurat der og da, så... Mm. så Mm. Altså, mye tid kan vi bruke på å angre oss på det som har skjedd. Nei, det er sant det. Altså, det du kan gjøre nå i dag er blant annet sånn som nå å dele historien og hjelpe noen andre videre. Mm. Vi får ikke gjort noe mer. Nei. Vi får ikke gjort opp at. Nei, man gjør ikke det. Man gjør ikke det. Men altså, det er jo liksom, ja. Det er jo en del sånne type opp igjen, som har vært opp igjennom, som på en måte, som sitter litt ekstra, som på en måte er sånn situasjoner man skulle egentlig vært foruten, egentlig. Mm. For det er liksom noen sånne situasjoner som gjør at du sover dårligere, da, rett og slett. Mm. Og det er bare sånn det er. Men det er... Ja. Livet handler om at vi spiller med de korta vi har. Mm. Og forskjellige kapitler i livet så har vi forskjellige typer kortstokker. Mm. Og jeg du får ikke vært mer enn 100% sikker på ting da, men 100%, jeg er 100% sikker på at nå i dag, med de kortene du har nå i dag, så hadde det aldri skjedd. Nei. Ikke sant? Og da har vi gått videre. Mm. Da må vi bare slå en strek. Ja, ja. Men det er viktig å dele det likevel og hjelpe at andre ikke havner i samme. Mm. Nei, så det, og på en måte også at det er nok,
sant, nå når jeg har klart meg bra i ettertid, sant, jeg har vært i, jeg var jo, hadde jo en artikkel i avisen HA i 2014, blant annet, sant, og liksom, og jeg ser sånn som på Fossum-kollektivet, av de ungdommene, de få ungdommene som har klart seg, som har da, de har jo på en måte hatt en tilknytning til Fossum, altså Fossum har jo på en måte hjulpet de mye etter behandlingen, sant? Til å vernet om de etter behandlingen. Det er viktig. Og, ja, men det har jo ikke gjort med meg. Nei. De har ikke hatt noe kontakt med meg. Nei. Så det har ikke, og det har nok vært en del sånne episoder som har gjort det. Ja, for da brøt du en av de ti bud, og da var det utkald skulder ferdig. Yes. Men jeg skjønner det godt. Ja. Så, men jeg får på en måte ikke endret de tingene. Det gjør jeg ikke. Nei, og det tror jeg ikke han skal prøve på, men han kan på en måte, han kan gjøre en veldig stor forskjell fra akkurat her og nå og videre ut da. Han kan det. Og det er jævlig mange som velger å ikke gjøre det. Så være at den som på en måte tar ansvar i eget liv og går videre, det, vi spiller med de kortene vi har. Ja, vi gjør det. Ja. Vi gjør det. Så da når jeg ble kastet ut da, det, og jeg traff jo, da var jo jeg i fase 5, som, og da bor du i et eget hus da, i Hamar sentrum. Sant, og bodde jo der, og så drev jeg, og så hadde jeg truffet en jente fra Bergen, og liksom, og det er jo en sånn, liksom, når du er i behandling så skal ikke du ha parforhold, sant? For det tar fokus fra behandlingen, de tingene der, og det er jo forståelig, sant? Men jeg var jo da, sant, og nyforelsket, og ja, og så det at, og da var det på en måte, da sa de det at nei, men da, vi stopper behandlingen nå, men jeg, men jeg tror nok det at det hadde nok ikke brydd i noe med det parforholdet, men det var nok den andre der som var nok droppen. Så nei, så var det ut derifra, og så da måtte jeg bare finne en leilighet. Da husker jeg det var det faktisk Stange videregående som jeg gikk på skole med. De der som visste jo om situasjonen min, så de hjalp jo meg da. Bra. Så da hjalp de meg å få tak i en leilighet, og så flyttet jeg der, og så kom hun kjæringen over fra Bergen, flyttet inn med meg. Og så fikk jo jeg jobb i Nordbolig, som nå heter, nei, Nordbohus heter vi den gangen. Ja. Mens nå har vi gått ut av Nordbohus-kjeden, og nå heter vi Nordbolig. Ja. Så da var det jo lærlingkontrakt jeg fikk da, sant? Og da, ja. Opp om morgenen arbeid. Var det opp om morgenen arbeid. Hvordan var det tilpasset til det? Det var ikke bare. Så selv om jeg har alltid vært et jævla arbeidsjern, eller jeg har alltid jobbet da, eller alltid likt å jobbe, bruke kroppen, og så var det dette med disse tidene, stå opp klokken 7 i, eller stå opp klokken halv syv, og så nei, det var vanskelig, det var tøft. Var det? Hvertfall når du da liksom, ja, var nyforelsket og bodde i en leilighet. Ja, for dere bodde sammen da? Eller? Ja, da bodde vi sammen. Og liksom, skulle liksom begynne på liksom det gode liv, sant? Og som var hennes tanker rundt deg og de utfordringene du hadde fra før? Nei, hun var typisk en sånn der som så opp det folk som drev med kriminalitet. Og ja, det var en sånn typisk sånn, så bare syntes det var stas. Ja. Jo verre du var, jo mer interessant ble du. Ja. Så det har vært noen sånne damer opp igjennom. Så, men nei. Ellers veldig ålreit jente. Og, ja. Igjen, vi spiller med de kortene vi har. Så, ja, men sant, det gikk jo ikke lenge før det tok slutt, det forholdet. Sant, og da var jo det alene da. Sant, og da var jo det første gangen jeg var alene etter jeg kom ut av behandling, og så skulle du prøve da å holde jobb på en lærlingelønn, sant? Og da skal du ha kontroll på pengene dine nå. Men sant, vi hadde jo lært en del på Fossum med hensyn til dette med å betale regninger og sånne ting. Det er jo det hele behandlingen går ut på, sant? At du skal på en måte lære deg disse rutinene og enkle tingene som, som egentlig ikke er så enkelt. Som egentlig ikke er så veldig enkelt. Så, men problemet da er jo det at ja, du har en jobb å gå til 7-4. Men når du kommer hjem fra jobb, så har ikke du noe nettverk.
Hva gjør du da? Hva gjør du da? Og det er jo der det hadde vært greit å ha Fossum-kollektivet i ryggen. Mm. Mm. For da har du på en måte, for det er det jeg har sett med de andre ungdommene som har reist ut derifra, at da på en måte, når du, i denne starten... Da kan du møtes på bowlinga, gjøre ja, ting sammen, du, ikke sant? Ja, da kan du reise opp på kollektivet, og så kan du prate med de andre, og være litt med de andre, til du kommer inn i noe nytt, får deg et noe nytt nettverk skjønner, her. Skjønner. Men det hadde ikke jeg, sant? Nei. For de bare, kuttet ja. Helt bånd. Så det var på en måte, da de... Det så, så var litt frem og tilbake der, med rus og litt sånn. Altså du var bommet litt da? Bommet litt da, ja. Gjorde det. Det ble kjedelig, vet du. Ja. Og, så da var det reise inn til Oslo, og så få tak i stoff, og så reise tilbake igjen. Du klarte så, å holde jobben? Ja, jeg klarte å holde jobben. Jeg gjorde det. Jeg gjorde det, faktisk. Og så... var det faktisk, jeg fikk ja, for min mor sa hun begynte å skjønne hvor dette her begynte å bære hen, sant? Så det som skjedde var det at fy flate jeg hadde sprukket en helg heroin og han som jeg jobbet med da eller han som er kollegaen min i dag faktisk, som jeg har jobbet med nå i snart 12 år han var jeg lærling hos da. Og så husker jeg hadde sprukket en helg. Min mor fikk ikke tak i meg på telefonen, og da skjønte hun, ok, hva er det som skjer nå? Hvorfor tar ikke han telefonen? Han tar alltid telefonen. Fikk ikke tak i meg, og da hadde jeg tatt en overdose på toalettet. Og hjemme? Mamma, hjemme i leiligheten, ja. Inne i dusjen. Og så... så ringte mamma til han kollegaen min, eller han som jeg gikk i lære hos da, og så sa han, jeg får ikke tak i Marius, jeg tror det har skjedd noe. Og han, ja greit, han og damen, eller kjæringen hans, reiste opp til meg, hun er sykepleier, og så, jeg åpnet jo ikke, og så klarte de å komme seg inn, jeg hadde ikke låst døren, og så på badet var jo jeg da, og hadde tatt... Så det at han klarte å få opp døren, jeg vet ikke om han spente opp døren eller hva han gjorde, men han fikk seg i hvert fall inn, og så var det å få meg opp på beina igjen da, og ringe om ambulansen og det også. Ja. Så da bodde jeg hos de et par uker etter det, ble sykemeldt fra jobb, og så ble det, ja, det ble kontakt til et sånt kriseteam da, som hadde kontakt med, og så var det måtte inn igjen i behandling da, sant? For det hadde jo pågått en liten stund etter. Så da var det inn en tur i behandling, og da var det vel på avrusningsavdelingen på Sanderud, for de har en sånn avgiftningsavdeling da. Så da var det inn der en liten stund. Og så følte du overfor kollegaen din? Skam rundt det? Eller også? Ja, litt. Du gjorde det, selvfølgelig, sant? Du ønsker ikke at han som du går hos lærer skal se deg i den situasjonen, sikkert? Nei, det er jo... Det, nei, det... Men fy faen for noen folk som stiller opp sånn da? Ja, fy flate. Hæ? Fy flate. Det er... faktisk. Ja, den angående en avisartikkel i 2014, da var jo Erna Solberg inne og kommenterte det faktisk. Med hensyn til Nordbolig da, at den jobben på en måte, de har sett et eller annet i meg da, som har gjort at, ja, så det er liksom... Det er stort. Ja, det er det. Stort. Det er medmenneskelig. Mm. Men nei, så bodde jo der inn i behandlingen, og så var det en sånn 3 ukers behandling på Sanderud, og så før jeg da skulle ut i jobb igjen. Og så kom jeg ut... Og så gikk det ikke, nei, jeg fikk, når jeg kom ut, så var det prat på, da fikk jeg en sånn nedtrapping på termegesik, vet du. Termegesik fortalte om i sted. Ja, ja. Sånn, det er jo 0,2-0,4 milligram. Ja, for at du ikke skal få så mye. Ja, så da fikk jeg den nedtrapping på det, når jeg kom ut fra Sanderud og skulle gå på det en liten periode, til jeg hadde på en måte... gradvis da kom meg ned igjen og så skulle jeg da av men så husker jeg det, vi hadde en jobb ute i Elverum og skulle lekte tak og så når jeg skulle hjem om kveld så klarte jeg så vidt å sette meg inn i bil eller det begynte å gjøre mer og mer ondt
akkurat så i lysken. Sånn, jeg skjøt jo ikke i lysken, jeg hadde jo det jeg ikke gjort på lenge, så det kunne jo ikke være noe sånt, men skjønte ikke hva dette kunne være da. Og så kjørte jeg hjem fra Elverum, husker jeg, og så skulle jeg ut av bilen, og jeg klarte så vidt å komme meg ut av bilen, og plutselig så da var det et eller annet som traff noen nerver, så jeg fikk en sånn vanvittig smell oppi, du vet, hvis du har noe som treffer en nerve i kroppen, ja, det gjør så ondt at det lyner opp i hovedet på deg, vet du. Og jeg bare, fy faen, hva var dette her, liksom. Det var jeg liksom. Ja, og så da begynte jeg liksom, så trodde vi kanskje det at jeg hadde fått prolaps. Sant? For det kunne jo liksom ligne litt på noe sånt da. Og så husker jeg det at jeg kom inn i leiligheten, klarte ikke å gjøre noen ting før den, for det beveget jeg meg i forskjellige stillinger, så traff dette her et eller annet, eller den traff nerven da, så det gjorde så vondt. Og da ble jeg innlagt på sykehus, hvor de prøvde å skulle finne ut hva dette var, og så tok CT og alt som var, men jeg liksom fant liksom ingenting. Men så hun der overlegen da, tok og så banket med en sånn, de har en sånn... Ja. Sånn slå på kne, sånn fleksnes opplegg. Sånn, ja. Så banket de på ankelen min, og da bare, puff, det smalt noe så jævlig. Og da skjønte de at det var et eller annet nerve som lå i klemme eller et eller annet. Så da bare, ja, vi må gi en morfin liksom. Oi da. Ja, så da fikk jeg en sånn pumpe da, sånn smertepumpe. Så det snakk om å være i himmel plutselig. Da får du liksom godsakene av godsakene. Så i en på en måte en liten avrusningsperiode, så får du på en måte det. Så på et sykehus, da er du liksom i godtebutikken. Fy faen. Ja, så, men altså, de hadde jo ikke noe valg. De måtte jo, det var jo, ja. Fy faen. Så fikk jo dette her, sant, pumpe, så det var liksom bare å knipse. Så kom jo de og sprøytet inn. Fy faen, altså. Og da var jo jeg inne i, vi hadde jo skrevet en sånn Akan-avtale på jobben. Det er hva for noe? Akan, jo, det er sånn, ofte for folk som har i, ja, folk i arbeidslivet da, som har gjerne, så kommer i situasjoner, enten det er spilling, eller om det er rus, eller noe sånt, og så går de inn i en sånn, der det kommer, ja, det er i hvert fall litt system da. Jeg kan ikke så veldig mye om det, men jeg husker bare at jeg var inne i det systemet, og det var liksom, ja, pratt med disse her fra HMS Innlandet og sånn, så kom og hadde sånne samtaler da, og fulgte opp. Det er vel sikkert litt med sånn, ja, at du skal bli fulgt opp da. Mm. Så, men sant, og da var jo ikke disse her noe særlig populære, nei, fan av at jeg skulle få denne morfinen. Og ser den. Og den ser jeg. Så satt, og da lå jeg der i 3-4 uker på sykehuset med full av den beste morfin. Satt, og så, men når denne absessen, når den, det var, da viste det seg at det var en betennelse i hofte, altså ved hofteleddet. Ja. Og den betennelsen, den lå akkurat med hofteleddet, så det, at det lå liksom nærmest en nerve da. Mm. Så når den gikk da ned, og da var det 3 dagers nedtrapping, og så var det rett ut. Så, da. Du? Ja. Jeg tror vi kjører en del 2. Det kan vi gjøre. Nå, det er utrolig rått at du deler det du deler. Mhm. Og for dere som skal høre del 2, så har vi egentlig bare sett toppen av ICLNO. Mm. På neste så må jeg være litt mer mentalt forberedt selv også, for det, ja, det er heftig, heftig, heftig greier. Mm. Er du enig at vi bryter den opp? Vi kan gjøre det. Ja, vi kan gjøre så det. Kjører vi del 2. Mm. Så kan jeg få i meg litt mat og være forberedt på neste. Du får være det, August. Ja. Mm. Du... Tusen takk. Bare hyggelig.